Hei, hei! Her er vi i gang med julebaksten. Det er Kalle og Kjæringa som står på menyen i kveld. Et lite tips. Ikke bruk for mye mer på den. Det blir ikke noe bra. Sjekk den kule kakefilma her da. Gitar, virkelig. Og den, ja. Det er noter. Enda et tips med samme å holde på. Ta en liten kognak mellom hver støyten. Ta en liten støyt mellom hver rullinga. Ja, det er det. Det blir mye kjart her. Det som er dagens oppgave, det er ikke et spørsmål i dag, men en oppgave. Det er det at ta så send inn en juleoppskrift til oss. Og så legger vi av ut på siden. Da får dere en poeng for det. Oppskriften for den kaketeien her, den kjenner vi til å legge ut under videoen her, eller på siden på storfingeren. Så send inn oppskriften deres til oss, så blir vi så mye glad. For dere har en fortsatt fin morgen, ettermiddag og kveld.